Det viktigaste for kundene våre i fjor 1 er i grunnen noe så enkelt som at vi følger den oppsette rutetabellen. Når alle de titalls fartøyene våre er i rute, så påvirker det positivt 10 000-vis av passasjerer sin hverdag, og alle blir i godt humør. God flyt på fjorden krever god energiflyt mellom medarbeiderne våre, teknologien og organiseringen vår, slik at ferja går slik hun skal, når hun skal. Og for å sikre god energiflyt kreves det god energileding. Vi skal organisere oss slik at vi bruker energien på en best mulig måte utifra en god plan. Mange tenker naturlig nok på drivstoff når vi snakker om energi på ferjene, og det er en viktig del av driften vår. I den elektriske revolusjonen vi er inne i, så har Fjord 1 tatt en ledende rolle der vi er i ferd med å elektrifisere hele flåten vår. Men for oss i Fjord 1 handler energi om mye mer enn bare miljøvennlig framdrift. Det handler om å skape en kultur for å tenke effektiv energibruk i alt vi gjør. Vi kaller det en energikultur. Måten vi forvalter energien vår på avgjør nemlig hvor effektive vi er og hvor gode resultat vi oppnår. Og her finnes det mange ting å holde styr på. Matrosene skal sikre effektiv og korrekt ombordkjøring. Styrmannen skal ha et drivstoffgjerrig kjøremønster. Mannskap ombord skal ha fokus på tilstrekkelig strømbruk. Og ikke minst skal vi sørge for at ladingen av fartøyet går raskt og automatisk, og at fartøyet er optimaliserte for best mulig flyt gjennom sjøen, med bunnsmurte kjøler, polerte propeller og topp vedlikeholdte framdriftssystem. Kunnskapen vi systematisk tilegner oss, blir spredd i organisasjonen, slik at det vi gjør bra i dag kan gjøres bedre i morgen. Vi gir oss aldri på forbedringer. For vi heter tross alt Fjord 1, og vi skal alltid være nummer 1 og den beste på det neste på de norske fjordene. Suksessoppskriften vår er i grunnen svært enkel. Med god leding på energiflyten vår, så får vi maks effekt ut av alt vi gjør.